Hvordan har du forberedt deg for morgendagen, Nilsi? Nå har jeg forberedt så godt som vi kan, altså. Så nå er det bare å legge beina høyt til kveld. Det går rykter om at du skal gå med feste. Hvorfor staker du ikke? Nei, altså, i år tenkte jeg skulle prøve å ha feste, for jeg er så lei av å være dev i armene og kommer til Rauvfjellet. Det gidder jeg ikke. Det kommer du til å være. Ja, men du kommer til å være dev i beina. Det er sånn. Jeg er litt usikker på om det hjelper. Du går der og dritsliten i beina og tenker, åh, nå har pølsa sliten i armene. Men ja, jo, men hei. Det er det som er med meg. Jeg er småbarnspappa. Jeg er sliten. Jeg våkner sliten. Ikke sant? Så det er liksom... For meg, jeg er på bånd, og da blir ikke noe verre. Det er jo det samme om hva det går med. Jeg vet at du er ferdig på Lillehammer uansett. Ja, ja, ja. På, og det som er så digg, det som er så digg med Birken er liksom sånn, vanligvis når jeg går skiren, jeg kommer i mål, så er det liksom inn til flyplassen, fly hjemme. Nå kommer jeg i mål, og så er jeg hjemme. Du kan jo skli sånn, rett inn i stua. Ja. Så jeg kommer i mål, ja, så ligger jeg bæsjebleie og venter på meg, liksom. Ja, det er digg. Det er karma. Hvem blir det sterkeste konkurrent i morgen? Altså det blir meg selv, tror jeg. Hvis du spør, lurer på hvem som vinner, ja. Så tipper vi er såpass... man er ikke nasjonalistisk når man på en måte heier på sitt eget lag, men man er patriotisk. Vi heier på Morten Eide Pedersen. Ja, Morten Epe setter en knapp i morgen. En stor knapp som sitter godt på jakka, setter vi på han. Ja, gjør det. Og, hvis du spør hvem som kommer til å tape, er det det du spør om, eller? Ja, greit. Ja, så da spår vi total smørebom på Santander. Altså, det blir bare... Det står bom fast, det. Første bakke jeg var å bryte. Anders Kjærberg kommer til å komme her. Kommer til å se eldre ut enn noen gang. Med fest, da. Se på han. Vi har sånn nytt i nå. Se her. Dette her, ikke sant? Når Nilsi kommer oppover... Ah! Så bare vrir han på denne. Så går bindingen litt fremover. Får et enda bedre feste. Suser forbi Aukland, nedover. Vri på denne, bare vri. Jo mer du vri på denne, jo bedre glid har du. Det er noe nytt. Det er jævlig bra, du kan bare vri deg fremover. Ja, det er stedet for glider. Det er helt tomt. Hvordan tror du veddemålet med Riise kommer til henne? Nei, det er jo... Hvis jeg ikke hadde visst det før jeg inngikk det, så hadde jeg aldri inngått det. Så det ender med tatuering på ham. Og den skal være stor, og der skal det stå fotball er ikke toppidrett, og Nilsi og pølsa er de to kjekkeste du får det. Det skal stå under med liten skrift. Hashtag Nilsi og Øystein er kjekkest. Ja, ja. Så folk liksom, hva er det som står med det lille der? Ja, det er for, ja. Nilsi og pølsa er kjekkest. Ja. Så alle damene som var borte. Det blir digg. Han har mye damer. Det bør vi kanskje ikke si på TV. Nei, det er ikke lov å si på TV. Han har sjukt mye damer. Altså, det renner inn med damer. Ikke klippvektet, ta med det. Nei, ta med det. Ja. Hvor tror dere løpet blir avgjort i morgen? Målstreken, som vanlig. Ja. Det er der det ofte avgjøres. Man tror ofte avgjort før, men historien har vist at det, man skal ikke kåre noen vinner før målstreken er krysset. Nei. Så det er jo regel 1 i langrenn, ikke sant? Ikke deis i bakken før du passerer en rød strek, men da er det bare der fritt fram. Ja, med mindre den røde strekken er før målstreken, men... Ja, eller blåbærsoppa. Ja, eller blåbærsoppa. Hvis du kommer og spurt med Andreas Nygaard, hvem av dere to vinner da? Ja, det har jo historien vist at Andreas Nygaard gjør. Derfor er det en ny taktikk av året. Ikke komme i spurtoppgjør med Andreas Nygaard. Jo, men altså, du må, hvis du er der, så vet vi jo ikke... Nei, det er sant, du var jo der sist. Ja, det er sant. Så det har historien vist at der er han veldig god. Ja, veldig. Men jeg tenker så, det er det eneste kortet han har å spille på spurten. Ja, så ja, han må knekkes. Ja, han må knekke før det da. Altså, han ville aldri gå ifra før det, men problemet er at han er jævlig... Eller mitt er at han er jævlig god oppover, ikke? Han er en god... Han blir jævlig god av meg! Ja, det er litt sånn... Jeg lurer på meg trener. Ja, det lurer faen meg av, ass. På Instagram står det bare at han spiser kanelboller og koser seg, men jeg lurer på meg trener. Ja, nå har jeg trent flere ganger i måneden, da. Nå, og det er liksom... Men det virker ikke på den samme måten. Nei.